Det er klasseløpshelg til helgen, og nå er vi på Stall Hamre for å se hvordan de forbereder seg. Jeg heter Trofé Madeleine, som er stallansatt her hos Stall Frode Hamre. Og du, hvor mange hester er det du tar vare på om dagen da? Jeg har 10 hester. Hver dag? Hver dag. 7 dager i uka? Ja. Men 10 hester, når er det du begynner om morgenen du da? Nei, har jeg mye å gjøre så prøver jeg å være her 5:30. Og er det rolig dag så er det deilig å være her 7:30. 5:30? Ja. Det er tidlig på morgenen. Ja, det tar litt tid. Må møkke og bytte vann og gi høy. Vi skal trene så ut i hagen. Og... Kjører du litt med det også, eller? Ja da, jeg kjører en del selv. Og så har vi jo de gutta kjører jo intervaller som regel da. Ja. Men du får kjøre litt og sånne ting. Er du litt sånn travdilla selv, eller? Ja, jeg har vokst opp med det. Jeg kjørte mye ponyløp og sånt. Så jeg synes det er veldig gøy å kjøre selv også. Ja. Helst i litt greie. Helst i greie, ja. Men hva gjør en urolig travhest hvis den ikke er så grei å kjøre? Altså, de kan være litt harde mot munnen. At de blir litt strie, så det blir hardt å sitte og holde på dem. Og da er ikke jeg så tøff. Ok, du må være sterk, liksom. Er det sånn røffende, liksom? Ta dem litt bra. Ja, altså, de går jo, de ligger liksom på bitte hele tiden, og det blir tungt for meg. Det er ikke sånn at de tar en 360 og slenger deg av? Nei, da, de fleste hestene her er veldig greie, så de gjør ikke det. Hvem er den beste hesten som du passer på? Akkurat nå så er det Rolig Elv. Men så kommer jo Brennebanken kommer rett etterpå. Ok. Det er jo Gullungen. Ja. Er det litt sånn stas det da, å få noen sånn små stjerner inn her? Ja, det hjelper jo på motivasjon det å ha flinke hester. Er du ute og reiser også selv, eller? Ja, vi reiser jo... Det har jo vært korona, så det har jo ikke vært så mye reising på oss, men vi har... fått komme over til Sverige og litt sånt nå, og så har jo jeg vært i Paris på Vincennes med den Brennebanken, så jeg har fått lov å reise litt, så det er veldig gøy. Og det må være et stort øyeblikk å være der på en så stor arena. Ja, det var det. Vi var på tripperen begge, det var 2 løp, og da var vi på tripperen begge løpet, så det var veldig gøy. Og nå da, er det klasseløpshelg? Ja. Er det noen hester du har som skal gå der, eller? Jeg har Fantome som skal starte i Kavlott-derby. Ah, ok. Så jeg kommer til å se deg oppe på Bjerke også? Ja, det gjør du. Ja, men det er bra. Er det lørdag eller søndag? Søndag. Søndag. Ja, men du, da ønsker vi masse lykke til, og så ses vi kanskje der oppe. Det gjør vi da. Hallo! Hei! Så hyggelig å møte deg her. Ja! Jeg synes det er her du filmer. Det er det. Ja. Nå kjører vi siste preparé med hestene før derby. Og før helgen. Vi har mange startenspill. Hvor mange har dere? Det vet jeg ikke helt, for disse har ikke kommet ut. De kommer etterpå. I dag? Ja, de kommer. Så jeg vet hvertfall at jeg har vært på 6 hester til start. Så det blir spennende. Hva skal du kjøre nå? Skal du kjøre opp og ned her, eller? Ja, nå skal vi varme opp 3 runder rundt her. Cirka 6-7000 meter. Og så skal vi kjøre 5-6 intervaller opp rakbanen. Så det er det vi alltid pleier å gjøre. Vi gjør egentlig akkurat det sammen. Vi pleier ikke å endre på så mye. Så nå kommer vi snart opp og ned her. Veldig bra. Og masse lykke til! Takk! Hvordan kjennes det ut nå da? Det ser bra ut. Jeg følger kun med på den som skal gå derby, og det ser veldig bra ut. Den som skal gå derby, hun heter Sofies Case. Skal starte i hoppederby på lørdag. Og ja, hun har jo vært utrolig flink på at det er fin utvikling. Hun 3-årssesongen, da fikk hun helt rolig. Hun var ikke klar for å gå løp egentlig. Hun trengte mer tid til seg. Så hun er 4, eller? Hun er 4 år nå, ja. Det er hun. Så nå skal hun ut for, som sagt, på lørdag. Litt sånn, hun er sånn utsida, hun er ikke i favorittsiktet, men også folk som går syv bak bilen, som vi vet er litt sånn sjanse at det er langt ute, sant? Du må være litt tur for å få en bra posisjon. Men hva er det dere fokuserer på før dere skal på klasseløpshelgen? Ja, egentlig sånn, vi gjør ikke så veldig store endringer fordi om det er klasseløpshelgen.
Det gjør vi ikke. Vi får aldri ikke på tingene som egentlig fungerer bra. Så det er ikke noen grunn til det. Så nå fikk vi en jobb i dag, i mandag, så går på lørdag. Så vil hun trene litt grann neste jobb, torsdag morgen. Vil hun bare gå sånn et par stykker, bare for å svette ut litt grann og føle seg vel, kan du si. Men hovedjobben, det har vi gjort i dag, så det er vi egentlig ferdig med nå. Og hva har du gjort i dag da? Nå har vi gått 5 intervaller, ganske tøffe intervaller på sandbanen vår, som er litt tyngre enn vanlig travbane. Det så du kanskje at sand er litt mer grus, sand liksom. Det er tungt å jobbe i, pluss den lille stigningen, den lille bakken vi har, den er ganske krevende siste biten. Så pulsen går ganske bra for henne da, men nå skal vi ta pulsen om noen minutter. Det vil tippe å ligge på rundt 90 puls, og det er helt mye for henne. Hvor langt er det dere løper med det da? Hun springer 800 meter i den fall, rett foran går. Og da går de... Er det et intervall? Nei, de går jo... Nå gikk de 5 intervall i dag. Hvor mye da? 800 meter. 800 meter hver intervall, ja. Ja, det gjør det. Så noen ganger kjører vi 6 intervaller, men vi kjørte litt fortere i dag, så vi tok 1 intervall mindre enn det vi pleier da. Så... Og det er den siste sånn... Siste hovedjobben da. Ja. Nå er det bare finpuss. Sånn jobbing liksom? Ja. Motion og holde de friske og på godt humør og... Ja. At alt normalt spiser bra og sånne ting, sant? Alt er bra med, liksom. For det er litt å bygge opp overskudd til de skal løpe nå på en gang. Ja, nå er det overskudd som gjelder, sant? Få om fri et par dager, gå litt ut i hagen og ned på det grønne der, og slappe av og hente seg litt igjen og... Føler seg vel, liksom. Hun har en venninne som hun går sammen med, liksom. Som heter Gimmen. Og hun står der som går på søndag, Gimmen. Så, ja, rett og slett bare holde dem på godt humør. For vi trener ganske tøft, vi gjør det, sånn. Men vi har et system som funker. Ja. Synes jeg. Men så det er bare at de fôrer og sånn. Fôrer dere vi har før løpet nå, eller endrer dere det? Nei, fôringen endrer vi ingenting på. Nei, det gjør vi ikke. Og hva er de for å spise da? Disse hestene her nede, de får veldig enkelt. De får champignon komplett, liksom. Og så får de bettfiber på kveld. Og tørrtøy får de hos meg. Ja. Ja, høy som jeg får fra Sverige, liksom. Og samme høy hele tiden har jeg fått de siste 10 årene. Jeg er veldig opptatt av at de tror at de ikke vil forandre på høyene. Men de kan reagere på det, magen. Ja. Sånn, da har han pulsen på henne. Ja, det er gøy. Hei. Hva er det pulsen ligger på? Hæ? Hva er det pulsen ligger på? Det er litt generelt i forhold til hvor hardt du trener, og litt fra hest til hest. Men... Vi ligger på rundt, hvis vi har rundt 80 etter 12 minutter, da er det veldig bra. Hvor lenge er det bra? Henne har 23, hun har altså 92. Ja. Så det, ja. Ja, det var det. Det er greit, vi kjørte litt tøft i dag, så det er bra. Ja, men da er det normalt. Nå skal jeg ligge på 90 i dag. Hvor er det dere med puls underveis når du er ute og løper? Vi kan ikke med pulsmåler, nei, vi tar det etter jobben. Ja. Man tar det litt sånn på feelingen på hesten, kjenner liksom. Ja. Og begynner å bli følelse og ok, da gir vi oss liksom. Det må du ta på, det går litt på hestekunnskaper. Det går mye på hestekunnskaper egentlig. Laktatmåling og sånne, gjør dere det eller? Nei, vi gjør ikke det. Vi har prøvd det. Ja. Og sikkert det er veldig bra igjen på videre. Fordi som ønsker å bruke det, men det gjør vi ikke. Nei. Vi klarer oss med det som han gjorde nå da. Vi klarer oss med det som han gjorde nå, puls etter 12 minutter. Hvorfor er det 12 minutter? Jo, det er liksom, det er det som er, vi har gått spørsmål egentlig. Det har liksom bare blitt sånn, vi føler at det er riktig, at det går til en vel 10 minutter etter vi kommer i mål, kan du si, med jobben. Så får du jobbet hestene ned litt, sant? Som du sa, så det er et riktig tidspunkt å ta det på. Og da ser du egentlig jo hvor pulsen går ned, ikke sant? Ja, vi gjør det. Hva er det du fokuserer på i forhold til hestene? Altså, jeg har jo pratet med Helene tidligere, og dere har jo vann i bøtter.
Ja. Og skifte vann sånn. For å, og det jo for å ha litt kontroll på... Ja, savner vannbytene nå, Irene. Savner vannbytene. Ja, vannet er viktig. Ja. Masse verdier. Altså. Ja, for du er ganske nøye på å finne ut hvor mye hestene drikker. Ja. Og at de får i seg vann. Ja, vi har jo ikke drikkekrav i voksne. Nei. Nei, men det er bevisst. Ja, det er bevisst. Fordi at jeg har ikke kontroll på hvor mye de drikker. De drikker krav. Så. Ja, så jeg er igjen til to vannbøter i voksne. Hvor mye er det de skal drikke når de går så hardt da? Ja, de drikker opp den bøten der de stikker opp, så... 40 liter. 40 liter, ja, men helst mer. De minner ikke mellom 60 liter om dagen. Jeg bytter disse bøttene tre ganger om dagen. To? Hæ? To bøtter tre ganger om dagen? Nei, mine har en her inne fordi jeg bytter de tre ganger. Ja, okay. Men de nede de har på utebåst, de har to bøtter, og de bytter jeg to ganger om dagen. Så de har reist vann hele tiden. Ja. Men jeg har bare sagt at du drikker sånn, altså, du drikker ikke mye nøter. Men det er noe vi begynner med, for de er litt yngre, og sånn, det er vanlig sagt, fordi, ikke sant, når vi er på stevne og sånn, på sprangstevner, så er det ikke alt man har tilgang på bøtten med vann. Så de venter jo alltid med å drikke til de kommer inn i boksen sin. Og det blir jo en vanlig sak, sånn når vi er på trav også. Hestene vil jo ikke drikke på banen, for de venter på at de skal komme hjem. Og det er jo feil, de skal jo drikke med en gang de kommer inn, så det første vi gjør når vi, eller vi er ferdig å gå løp, det er at vi tar og tar av hodlaget og gir dem vann, før vi gjør noe vann. Det blir jo vann for dem, sånn at de begynner å drikke vann med en gang uansett. Det tar litt tid, men de fleste klarer å vente til. Og de som har problemer med å få i seg nok væske, de må jo iblant væskes opp. Så vet du nær ikke noe sånt. Dette må du. Væskebalansen er jo så viktig, det er jo samme som hos mennesker. Ja. I og sånt. Ja. Alle går jo med vannflasken i hånden, liksom. Det er... Så... Men det som er veldig hyggelig da, med å besøke travstaller, det er at hestene har det så innmari bra. De går alltid på store utområder, og det er mange av de som går sammen. Og det synes jeg er så utrolig fint. Ja, det har jo litt utrivselig også. Ja, det var det, så... Vi har til og med et par hingster som går sammen i luftegården. Det er ikke ofte. Nei. Men det er to kompiser som står. De skal faktisk gå i derby sammen. I samme løpet. Fantani, Albu og Nick. To hingster som i utgangspunktet er veldig rolig da. De går sammen i hagen og leker med det gøy, uten å skade vann. Fantastisk. Ja, det... Men får dere masse skade fordi de går ute? Det er jo mange som mener at man får mye skader av å slippe hesten ut. Liksom. Ja, nei, det banker både sjelden altså. Ja. Det er jo, i Amerika har de nesten ikke lyst til å gå til noen hester. De vil ikke at de skal gå ute, rett for de skal skade seg ute. Hva tenker du om det? Ja, så da må de kjøres med hver eneste dag, sant? Og leies på og sånne ting. Men jeg føler at de skal være hest også. Ja, de skal få gå ute og flere timer på dagen og kose seg og ha det bra. Føler at de er dyr. Ja, det er i hvert fall min oppfatning. Ja, og det tror jeg at det er så viktig. Ja, det er det altså. Bare for at de får lov til å være hester. De skal få være hester, ja, rett og slett altså. Det må de få lov til. Og hva tenker du mot klasseløpshelgen nå? Er det... Ja, det er jo klart vi... Det er den viktigste helgen hele året. Og den helgen man kan kjøre inn... Mest penger, kan du si. Så nå har jeg en god del starttester, men jeg har liksom... Jeg har en sjanse til å vinne i storløp, og det er på lørdag oppe i kriteriet. Så vi har kvalitet til to hester som har sjanse. Det er best med mine... Mest sannsynlig så er det hyggelige premier vi kan gå på. Det er det altså. Vi kan vinne en 3-4 løp lørdagssøndag, vi kan det. 3-4? Ja, ja. Vi er litt heldige med skoene sånn, og posisjonen av veis og sånne ting, så har jeg litt å håpe om det da. Og så har jeg en beskjed på grenser da. En av få. Det visste hva jeg skal tilføre dataen min litt fornøyd. Hva tror du er det med? Om helgen? Ja, hvor mye tror du det tar? Nå har ikke jeg sett alle mistene, men jeg håper jo at vi får 4-5 seire, da blir det veldig mye på de to dagene. Jeg har en del skapelser, så det blir jo å håpe på noe mindre vinner.
Da blir det party på Mac-en. Hvis vi vinner, så pleier pappa å stoppe. Men med meg da. På McDonald's? Ja. Det en sjelden gang. Han pleier ikke alltid å spise, men jeg må. Det litt standard. Hvor mye det man kan vinne i det løpet da? I derby? Ja. Det vel 1 million, er det ikke? Jo, så 1 million? Og da spanderer du, på Mekkeren? Ja, da får alle sammen. Du skal være generøs, altså. Ja. Jeg trenger ikke kvittering, altså. Det er ikke utenfor det. Hva er det du gjør nå? Nå setter jeg den på kjøl. For å kjøle med bein og hele. Ja. Står den her hos deg? Ja, den står her oppe. Og hvis det går dårlig, så går sikkert Helene på rommet sitt og kommer hjem og ser på denne serien. Nå har jeg begynt å se på Grace, en natt med igjen. For andre gang. Hører pappa kommer inn døra, så bare sier hei, og så bare dunk, dunk, dunk opp rammet. Og hvilken serie er det du ser på? Nei, jeg har, ja, det er bare et krav på nyheter. Ja, da ønsker jeg dere riktig til. Det blir kjempespennende å følge med. Ja, takk for det. Vi gleder oss alle sammen at vi gjør det. Ja. Ja. Det blir veldig gøy. Ja.